Velkommen til Disney World i Orlando, Florida. Dette jo en verdenskjent park, og faktisk 50 års jubileum nå. Og det skal de feire i hele 18 måneder. Og hva vel bedre enn å begynne mitt aller første besøk hit til både Florida, Orlando og Disney World med å begynne her på bussterminalen. Dette her jo en drøm som går i oppfyllelse. Det blå himmel, det palmer, det fareskilt av alligatorer og slanger, og det busser overalt i alle deilige farger og fasonger. Ja, jeg vet ikke helt hva som farligst, kanskje bussene? Nå skal vi inn i parken, og for å komme inn så må vi ta en monorail. Og for at du kan være med oss inn, så må du klikke på knappen der nede. Den heter abonner, og så får du med deg alt som skjer her i Amerika, og våre vanlige busstester i fremtiden. Og ikke bare var det busser her inne på terminalen, men det var busser på hele veien, også hit til parken. Ta en titt på det her. Nå står vi altså i kø til monorailen. Hvordan føles det å stå i kø til en togopplevelse? Så dette jo litt artig. All the way down, let's do it. Så nå vi altså inne på monorailen når vi kjører mot Magic Kingdom. Det en kul opplevelse, må jeg si, å kjøre monorail her i Disney. Det et enormt område. Alt rundt oss Disney. Og det var jo litt tilfeldig at det ble bygd park her, for Walt Disney, han bygde den første Disneyland i Los Angeles. Og trengte en plass hvor han kunne utvide parken til det uendelige. Og da viste det seg at det lå en sumpområde her nede i Florida som var billig til salgs. Ja. Så da var det bare å slå til på den, og her kan man utvide så å si til det uendelige. Det ganske artig å se hvor små disse vognene allikevel så tar de utrolig mye mennesker. Vi sto ca. 5 minutter i kø for å komme ombord her. Det var altså så lang kø, allikevel så gikk det så smidig å komme seg ombord her. Nå ser vi Disneyland i det fjerne. Så i dag så altså formålet å teste ut alle transportløsninger som her i parken, samtidig som at vi skal ha det, unnskyld uttrykket, jævlig gøy. Ja, det helt sikkert. Dette her kommer til å bli en drømmedag. Nok en deilig dag i livet. Ja. Nå åpner det seg opp et kjent skue. Se på det her. The American Dream. I dag har jeg en enorm fordel med å være lang. Som fotograf her inne så det altså så mye mennesker. Men jeg kan bare strekke meg opp til himmelen, så får jeg de bildene jeg vil ha. Dette kan bare bli en magisk dag. Og du sier det at det mye mennesker her. Dette her jo en lav sesong, og dette lite folk her i forhold til hva det pleier å være. Så, men vi relativt heldige, og det skal vi være glad for. For jeg kunne stått og stampet i kø fra 8 om morgenen til 11 før vi hadde kommet inn. Hvordan smaker maten? Maten god, og det var absolutt på tida. Nå har jeg prøvd å åpne denne boksen med mat siden klokka 7 i dag. Nå står vi mellom 2 attraksjoner. Hvem skal vi begynne med, Tom? Skal vi ta en båttur, eller skal vi kjøre berg-og-dal-bane? Jeg tror vi skal ta båttur. Ja. Hvor vi kan se havfrue. Og så kjører vi berg-og-dal-bane etterpå. Det gjør vi. Disney! Vi i gang, dere! Vi har gjort den første attraksjonen. Oi, her var det mye lys. Og nå skal vi rett inn på en berg-og-dal-bane. Litt mer i min gate, det.
Det ikke bare at den ikke var god. Det var den ikke i det hele tatt. Det den dyreste pølsen jeg kjøpte i mitt liv, og den smakte saltvann med ost. Men den faller jo fra hverandre bare man ikke holder den fast. Det vel de som har vært her noen ganger før, har jo med seg niste og drikke. Parken vet jo at hvis de blir sultne her inne, så kan de ta hva de vil. Men spis opp nå, vi må finne en attraksjon. Hvorfor ikke ta en båttur? Vi må jo prøve det som av ting å ta inn her. Ja, og så det jo slik at vi har jo valgt å prøve å ta de aktivitetene som har kortest kø, nå midt på dagen, og så tar vi de med litt lengre kø på kvelden. Det nok lurt, fordi at nå det fryktelig med folk i parken. Selv om de som jobber her sikkert tenker at dette her en dag hvor parken nesten tom. Jeg tror nok de som jobber her har en veldig rolig dag. Ja, jeg tror det. Ja, mens vi går og stamper i kø. For vi jo her som sagt for å teste transportløsninger, men vi har opplevd nå at både toget som skal gå her ikke går, bussen som skal gå her ikke går, og det trikk som ikke går. Og toget var det 2 år siden gikk sist, så det betyr at den gikk før pandemien og har ikke kommet i gang. Så det gjelder sikkert det samme med både trikk og buss og alt sammen her. La oss nyte utsikten herifra. Det jo Tom's Island, så det jo min øy. Tom's Island i Disney World, den oppkalt etter meg. Jeg har jo besøkt nesten alle Disney World og Disneyland i verden. Jeg mangler kun Disneyland i Shanghai. Jeg synes det utrolig å se hvordan de fremdeles bruker dampkjeler, de bruker damp til å drive båten fremover. Det noe som de sluttet med på ferger og båter for mange år siden. Men her har de det. Dampen går jo fra kjelen der borte, og så driver han stempelet her, som igjen driver den valsen bak som skyver båten fremover. Så her det ikke noe propell. Her den helt mekanisk, sånn som disse båtene var når de ble bygd for 110, 20, 30 år siden. Eller kanskje enda mer. Thank you. Good night. Thank you. Ja, dette likte jeg veldig godt, og det var noe med at det var så genuint. Det faktisk en dampmaskin som står her. Det ikke noe tull og tøys, og det ikke skinner i bakken. Dette drives og opereres helt manuelt, sånn som det Eller sånn som det har vært i årtider. Det var litt som å gå tilbake igjen til 1800-tallet. One side or the other. Det Hawaiian Shape? Å ja! Vi midt i... Vi får jo med oss paraden. Nå skal vi ta og kjøre tømmerrenna. Ja, da vi klare. Takk for alt, Magne. Takk for alt. Takk for alt. Oh my God! Det var gøy. Ja, det var deilig med en dusj da. Det jo 14 dager siden sist jeg hadde en dusj, og det passet fint på dette her. Da går vi videre. Det var gøy da. Solen har gått ned, mørket har falt på, og vi står nå foran det vakre slottet her i Disney World. Hvordan har dagen vært, Fanny? Nei, det har vært bra. Det har vært nydelig vær. Det var jo slik at vi heiv av oss mest av klærne på slutten. Vi hadde jo ikke forestilt oss at vi skulle ha så fin temperatur her. Og så har vi jo fått gjort det vi ønsker. Men hvorfor står vi her nå med flere tusen mennesker rundt oss? Vi skal se på fyrverkeri. Det blir en fantastisk avslutning på dagens film. Og jeg håper at du har kost deg masse med oss her i Disney World. Neste gang vi sjekker inn og ser hverandre igjen, så har vi kommet helt til vestkysten av Amerika. Fram til da, klikk på knappen der nede. Da får du med deg alt som skjer på Bussmagasinets sider i fremtiden. Så abonner, så ses vi neste gang vi tilbake fra et annet sted i USA. God morgen, god dag, god kveld.